Xeron ZT160 LC sorteringsmaskin en ombygd gravemaskin som veier 17,5 tonn. Den har raske og lett kontrollerbare bevegelser og derfor svært produktiv. Maskinen laget for å være tilkoblet strømnettet med en spenning på 400 volt og en tilførsel på 135 ampere. Under normale omstendigheter vil maskinen kunne gi en energibesparelse på ca. 70% sammenlignet med maskinen med forbrenningsmotor. Maskinen vil kunne jobbe sammenhengende dag og natt uten stopp for påfylling av drivstoff eller motorservice. Kjølesystemet tilpasset drift i støvete og forurensede omgivelser. Maskinens strømtilkobling på en svivel på maskinens overvogn og kommer ovenfra via for eksempel en trommel, slik at kabelen ikke i veien når maskinen i bruk. Maskinen vil gi store forbedringer i arbeidsmiljøet siden den svært støysvak og utslippsfri. Xeron ZT160 LC sorteringsmaskin kan utstyres med strømstyringssystemet PeakShaver Plus. Den vil da kreve en tilkobling på 400 volt med en strømtilførsel på bare 63 ampere siden toppene i strømforbruket effektivt blir barbert bort. En ekstra pluss at maskinen kan jobbe i ca. 30 minutter uten å være tilkoblet nettet. Nominell motoreffekt 86 kW, og brutto løftekapasitet på bakkenivå og lengste rekkevidde rett under 4 tonn på langs av beltene og ca. 2,5 tonn på tvers av beltene. Rekkevidden 8,87 meter, største gravedybde 5,98 meter, og største tømmehøyde 6,17 meter med standard skuffe. Maskinen utstyrt med hydraulisk hurtigkobling og roterende klype. Den kan enkelt utstyres med annet utstyr som skuffe eller spesialtilpasset utstyr. Nasta spesialproduksjon kan spesialtilpasse maskinen med blant annet hevbart førerhus og spesielle bom- og stikkeløsninger, eller lage spesielt utstyr. Xeron ZT160 sorteringsmaskin tenkt tilbudt til avfallsanlegg som ønsker å være med på å forske frem fremtidens løsninger for miljøvennlig og utslippsfri avfallshåndtering.